Hallo, dette er KJab, og velkommen til en helt ny video. I dag så skal jeg lære deg om noe hemmelig, en hemmelig innstilling som gjør at du spiller mye bedre i Squad Battles. Og etter denne innstillingen her, så har jeg aldri tapt mot legendarisk i Squad Battle. Og når du aldri taper mot legendarisk i Squad Battle, så sier det seg selv at det er veldig, veldig mange poeng å hente. Og i dag så skal jeg lære vekk den hemmelige innstillingen som gjør at Squad Battles blir mye enklere. Ok, hvordan knuse legendarisk på Squad Battles? Ok, så her er altså laget. Det er Umtiti, et fantastisk bra lag. Vi spiller på legendarisk, selvfølgelig. 1900 poeng kan vi få. Her har vi laget. Det er ganske OK Premier League-lag. Har også en ikon med. Og her er laget jeg møter. Et fantastisk lag. Det beste laget jeg noen gang har møtt. Med Ronaldo og Ronaldinho og Messi fremme. Dette blir vanskelig. Ok. Hemmelige trikset, det er at med en gang du har begynt kampen, så går du inn på innstillinger. Etter innstillinger, går du inn på tilpass kontroller. Scroll helt ned på listo. Der finner du forsvar, taktisk forsvarsspill. Den bytter du til historisk forsvarsspill. Og dette her er ganske OP å gjøre på Squad Battles. Du forsvarer deg faktisk mye, mye bedre enn hva du gjør tidligere. For nå trenger du bare å holde X, og så takle spilleren selv. Og det er mye enklere. Det er mange, mange flere ganger at du vinner ballen mot motstanderen når du har denne innstillingen her. Veldig mange ganger så vant jeg ballen i starten og hindret han i å score mål. I tillegg må du bruke midtbane også. Det er altså midtbanespillerne. Bruk midtbanespilleren så ofte du kan til å takle, og spar de bak. Vær tålmodig. Når du prøver å angripe, så må du være tålmodig. Prøv å sentre mye. Ha possession. Se etter ledige rom. Og bruk tiden. Ok, kampen. Hvis CPU-en vil, så skårer han alltid. Sånn er det i Squad Battles. Og her kan du se. Her trodde jeg hadde full kontroll. Neida. Ballen plutselig hopper opp i motstanderen sine føtt, og han skårer mål. Og sånn er det veldig ofte i Squad Battles, i hvert fall på legendarisk. Du tror du har kontroll, men hvis CPU-en vil skåre, så skårer han. Og da skjer det mange forskjellige ting. Her ser du full kontroll. Neida, ballen plutselig hopper opp i motstanderen, og så skårer han. Men jeg kom tilbake etter 46 minutter. Kjem Morata, og en suser langs bakken, så skårer han mål. 1-1. Jeg er tilbake igjen i kampen. Og etter 77 minutter så er Morata på farten. Spring forbi forsvaret og dunker han. Der er tastegen, men Overmars dukker opp på returen. 2-1 etter 78 minutter mot dette fantastiske laget. Og da er også sluttresultatet 2-1. Jeg vant altså mot verdens beste lag. Jeg vil si det såpass, det jeg aldri sett et så bra lag noen gang tidligere i hvert fall. Får 1900 poeng, og er klar til neste kamp. Selvfølgelig er det på legendarisk da også. Laget mitt ser sånn ut. Det er akkurat samme lag som sist gang. Og jeg kjører på ifra start, finner en Sigurdsson som er helt ledig. Og han gjør som han pleier å gjøre, moser han i mål. Morata vil ikke akkurat være dårligere. Knaller ballen i mål han også. Etter 37 minutter så leder jeg 2-0, og det ser ganske bra ut. For på pause så har ikke CPU-en klart å få en sjanse mot meg. Jeg har hele 10 skudd på mål, han har 0. Men, som jeg sa tidligere, vil CPU-en score, så klarer han det. Selv om han har 0 sjanser, så scorer han plutselig et mål. Ifra ingenting. Men jeg vinner kampen 2-1 heldigvis. Du ser da at jeg har fullstendig kontroll på CPU-en her. 1843 poeng. Siste kampen, Luluba Brothers. Der har vi legendarisk igjen selvfølgelig.
Han har veldig bra angrep og veldig dårlig forsvar, så dette her kan jeg utnytte hvis jeg vil. Og da gjør jeg også etter bare 11 minutter, kjem over Mars, ser at det er en ledig på motsatt, og får et fantastisk innlegg dette der er. Sala skårer første målet. Og da står seg til pause igjen, kan du se at jeg er fullstendig overlegen, null sjanser til CPU-en. Jeg har 7 skudd på mål. Vi fortsetter kampen i andre omgang. Etter 53 minutter, Sigurdsson, Finn Morata. Morata gjør ingen feil, dunker han i nettet, og det er 2-0 etter 54 minutter. Og der kommer Sala. Sala finner Morata igjen. Morata skårer enda et mål, 3-0, og her forstår jeg at her skjer noe til å bli masse, masse poeng etterpå, og det liker vi i Squad Battles. Men selvfølgelig, CPU-en, han skårer når han vil, og denne kampen også. Så bestemte han seg for å score et mål, og selvfølgelig klarte han da, når han bestemte seg for det. Men jeg fikk enda en sjanse, og der kommer Sigurdsson og hadde han kontant nydelig i SIO 4-1, og da står seg også til slutten, selv om han fikk en ganske stor sjanse der. 4-1 altså, der blåser dommeren av, og jeg vant kampen 4-1, og her lukter det jo veldig mye poeng. Du ser at jeg er helt overlegen også i denne kampen her. Nesten 2300 poeng, og jeg er godt på vei til gull 3 etter kun 3 kamper spilt. Så veldig fornøyd med disse 3 kamperne. Jeg ligger på ca. 2000 poeng i gjennomsnitt, 6036 poeng på 3 kamper. Ja, så dette her var altså de 3 kamperne jeg spilte med denne innstillingen her. Test ut denne innstillingen, prøv å gjøre litt det jeg har sagt i videoen her, og se om du gjør det bedre i Squad Battles. Jeg merker i hvert fall stor forskjell på før og etter jeg gjorde dette her inn på innstillingene. Ta og spill en kamp, og se hva resultatet er. Kommenter det under, er det bedre, er det dårligere? Så snakkes vi i neste episode. Dette er KJab. Ha det bra.